Kunnskapsressurser for deg som jobber med barn og unge. Dette er Kim. I det siste har han trukket seg mer og mer unna venner og familie. Kim sliter med vanskelige tanker og følelser. Vennene hans forsøker å få ham med på aktiviteter, men til ingen nytte. Læreren og foreldrene hans er bekymret over tilbaketrekningen til Kim, og vil hjelpe. De kontakter helsesykepleier. Hun vet at Kim ikke er alene om dette, for det er en økning av psykiske vansker blant barn og unge i kommunen. Helsesykepleier vil finne ut hvilke typer vansker Kim har, og hvor alvorlige de er. Syktest barn oppsummerer forskning om ulike tester, og hvordan de fungerer for å kartlegge psykisk helse hos barn og unge i Norge. Her finner hun en test hun kan bruke i samtaler med Kim. De kommer sammen fram til at Kim har symptomer på angst og depresjon, på et nivå der kommunale tjenester kan hjelpe. I tiltakshåndboka lærer man om ulike typer psykiske vansker og hvor godt tiltakene for å hjelpe barn og unge fungerer. Den er bygget opp av forskning fra hele verden, og informasjonen er systematisert og kvalitetsvurdert for å best mulig kunne hjelpe ulike vansker. Kunnskapsgrunnlaget for tiltakshåndboka finner vi i INSUM, som er en database for oppsummert forskning. Mangler det noe i tiltakshåndboka, finnes det i INSUM. Kommunen har flere tilbud til ungdom som bygger på kognitiv atferdsterapi. Helsesykepleier oppsøker ungsinn for å lære mer om tilbudene. Her klassifiseres tiltak, og man ser i hvilken grad behandlingen har dokumentasjon på effekt i Norge. Tiltak på nivå 4 og 5 har god dokumentasjon. Et av tilbudene har vist positive effekter på å redusere angst og depresjon, og helsesykepleier tror at dette kan være et godt tilbud for Kim. Ved å bruke de ulike kunnskapsressursene kan fagpersoner finne oppsummert forskning om ulike typer vansker, og om tiltak som kan bidra til å bedre psykisk helse for barn og unge.